Artisten Alexander Rybak skal dra på Loffen og spille til Kost og Logi. I 2006 så vant han kjempesjansen her på NRK. Det Alexander Rybak. Velkommen hit, Alexander Rybak. Tusen takk. Om noen dager så drar du ut på Loffen i Ålesunds område. Ja. Hva det du skal gjøre for noe? Jeg skal forhåpentligvis gå rundt fra hus til hus, og så banke på og spørre om jeg kan få lov til å komme inn da, og bli litt kjent med folk og sånn. Hvorfor det? For noen år siden fant jeg ut at jeg skriver jo da. Melodier selv. Og jeg har funnet ut at de beste melodiene, de får jeg når jeg liksom ikke setter meg ned og tenker på hva skal jeg si, men når jeg får inspirasjon da, når jeg minst forventer det. Det beste inspirasjonen får jeg av å treffe nye mennesker, være nye steder. Og ja. Du har jo da tidligere gjort dette her i Valdres området. Ja. Hvordan gikk det da? Ja? Altså, det var første gangen, ikke sant? Og da hadde jeg jo forventning, eller ikke forventning, jeg forhåpning, lite håp om at det skulle være veldig sånn, hei, jeg heter Alexander. Nei, dæven, så spennende, kom inn! Håpet jeg, men selvfølgelig. Det var jo mange, og det skjønner jeg, det var jo mange som ikke hadde tid og interesse for å det hele tatt slippe meg inn. Fordi jeg ville jo spille for folk og sånn, ikke sant? Så det var særlig for de første jeg banket på, og første inntrykket er viktig, ikke sant? Så da liksom banker jeg på, og så er jeg selvfølgelig kjempenervøs. Og så hører jeg masse bråk i huset og liksom raske skritt, og så bare, ja, jeg skal sette på gryta, og det er jo noen som banker på her, ikke sant? Bare, ja, og du er? Ja. Nei, jeg lurte på om, ikke sant? Det er liksom, hæ, overnatte? Nei, du, ikke sant, så lukka de døra. Hva tenker du da, når du blir avvist? Nei, da tenker jeg at det vel naturens gang, det. men for de som faktisk sier ja, hvordan det å komme inn i et helt nytt hjem? Jeg vet ikke. Det er jo, for det første er det jo stor lettelse. Og for det andre så prøver jeg med en gang å liksom vise dem med hele kroppen at jeg ikke har lyst til å trenge meg på. Jeg er jo kjempegenert, ikke sant? Og jeg er veldig ydmyk når folk først slipper meg inn. Men etter hvert så ble det alltid til at det løste seg opp, og jeg fikk liksom gode venner, da. Og at det viste seg at jeg ikke var til bry, da, heldigvis. Og når du var på Ålesunds område, hvorfor det? I fjor så var jeg på et kurs. Jeg var instruktør på et sånn strykerkurs. Det skal jeg i år også, forresten. Og da ble jeg invitert av medieinstruktørene på en restaurant oppe på toppen av Ålesund, da, på et fjell der. Og der fikk jeg se liksom den fineste utsikten jeg har sett i Norge. Men det er mange øyer, ikke sant, der. Og der tenkte jeg, der må jeg gå neste gang. Så nå gjør jeg veldig. Og vi har da med på telefon ifra Ålesund, fungerende ordfører Lodve Solholm. Er du med meg? Ja, jeg er ikke i Ålesund, men i Molde. Du er på Molde Jazzfestival. Stemmer det. Hva tenker du om at Alexander nå skal gå fra dør til dør i din kommune? Jeg synes det er kjempeinteressant. Og jeg traff jo Alexander, jeg vet ikke om han husker meg, jeg traff han i 2002 i Chicago, da han og mor og far og søster og bror holdt konsert i minnekirka i Chicago. Det var jo for meg en kjempeopplevelse, for meg og kona mi. Og han var jo da masse yngre enn han er nå, og jeg har jo såpass mye greier på musikk at jeg skjønte at den gutten hadde et talent utenom det vanlige. Og jeg satt jo og heia på han når han var i konkurransen i NRK, så jeg ønsker Alexander hjertelig velkommen til Ålesund. Og jeg er overvist om at folk i Ålesund vil åpne dørene, for vi er rause, vi er
vi er gjestfrie i Ålesund. Jeg håper at han får bli mottatt på en flott måte i Ålesund. Men Lodve, hva med din dør? Er den åpen for Alexander? Ja, hvis jeg hadde vært hjemme, men jeg drar på ferie neste uke, så skal jeg på min årlige tur til Rådås. Jeg bruker å være der hvert år i 14 dager, så hadde Alexander kommet der, så hadde han kunne kommet inn til meg og min kone, og vi skulle mimre litt om Chicago, han skulle få spilt og skulle få bodd der, absolutt. Takk for at du var med, Lodve Solheim. Nå skal du spille for oss. Hva er det du skal få spille, hva er det du skal spille for oss? Det er jo et av en sang som står på repertoaret da, som jeg skal bruke hvis folk har lyst til det i Ålesund. Den heter All I Do Is Dream Of You fra Singing In The Rain. Og den skal vi høre. Du skal få lov til å gå og gjøre deg klar, Alexander. Tusen takk. Skal vi få høre Alexander Rybak med låten All I Do Is Dream Of You. All I do the whole day through is dream of you. With the dawn I still go on and dream of you. You're every thought, you're everything, you're every song I ever sing. Winter, summer, autumn and spring, and where there are more than 24 hours a day, they'll be spent a sweet content dreaming away. When skies are gray, when skies are blue, morning, noon and nighttime too, all I do the whole day through is dream of you. When skies are gray, when skies are blue, morning, noon, and nighttime too, all I do the whole day through is dream of you. Takk for i kveld.